Under lupa, den retusjerte sanninga. Generelt om den retusjerte sanninga. Teksten «Den retusjerte sanninga» et personlig essay, og han handler om et behov mange unge har i dag. De vil helst vise seg fra den beste sida si, hele tida, og pynte på sanninga om nødvendig. Essayforfatteren bruker bloggsjangeren som døme, og viser hvordan forfengeleggskapen kan ta fullstendig overhand i slike nettkulturer. Og får også fram at det ikke nødvendigvis bare positivt at en alltid kan pynte på sanninga. Hva et personlig essay? Et personlig essay en sjanger der en bør bruke seg selv og sine egne erfaringer og refleksjoner. Her skiller det personlige essayet seg fra artikkelen, som gir langt mindre plass til den personlige fortellerstemma. I et essay skal forfatteren ta leseren med på en tankevandring gjennom et gitt tema, og under denne vandringen skal leseren selv ta stilling til det som står. En essayist mer opptaken av å stille gode spørsmål enn av å presentere endelige svar. Essayisten bruker sine egne opplevelser, erfaringer, historier og refleksjoner som utgangspunkt for å filosofere rundt et tema. Et essay likevel ikke bare en personlig tekst. Det også en saktekst, og skal derfor ha et tydelig hovedsynspunkt. Hovedsynspunktet skal danne den røde tråden i teksten, og forfatteren bør bruke de verkemidler som hører til essaysjangeren for å få dette synspunktet fram. I en artikkel argumenterer vi åpe for hovedsynspunktet vårt. Når vi skriver essay derimot, tek vi i bruk det vi kaller skjult argumentasjon i langt større grad. Hvorfor den retusjerte sanninga et personlig essay? Den retusjerte sanninga et personlig essay fordi teksten har et tydelig og subjektiv forfatterstemme, og fordi forfatteren leier oss gjennom tema via anekdoter, tankerekker, sammenlikninger og synspunkt. Vi skjønner at forfatteren kritisk til de norske rosa-bloggene og det overflatiske innholdet som hun mener typisk for deg. Samtidig opplyser hun på en ærlig måte at hun selv også en del av den samme bloggkulturen. Forfatteren har dermed en dobbeltrolle. Hun har innsidekunnskap om temaet, samtidig som hun distanserer seg litt fra det. Forfatteren av et essay bør alltid stå fram som kunnskapsrik, men likevel undrende til det hun presenterer. Denne dobbeltrollen fungerer derfor som et utmerket utgangspunkt for et godt essay. Hun åpner også opp for at forfatteren kan være litt selvironisk, et verkemiddel som fint å bruke i denne sjangeren. I den retusjerte sanninga får vi lov til å være med på en tankereise der forfatteren går litt til seg selv og prøver å finne svar på hva konsekvenser selvdyrkninga som vi får se i nettkulturer faktisk kan ha. Kommentarer til selve teksten. Vi skal nå se nærere på hva som fungerer godt i den retusjerte sanninga. Vi skal også peke på noen punkt som kan utvikles slik at teksten blir til et enda bedre essay. Titelen. Den retusjerte sanninga en svært god titel. Her har forfatteren laget et ordspill på det mer kjente uttrykket «den nakne sanninga», og hun forteller på en snedig måte hva teksten kommer til å handle om. Å leke seg med ord og uttrykk på denne måten passer godt i et essay. Titelen en selvmotsigelse, for noe som redigert for å se så perfekt ut som mulig, kan vel ikke kalles sant eller ekte? Denne selvmotsigelsen gjør titelen interessant, og vi får lyst til å lese videre, for å finne ut hva forfatteren mener om dette. Titelen peker også rett mot temaet essayet handler om. Innleiinga. I innleiinga presenterer forfatteren seg som en blogger. Hun går rett på sak og skildrer en typisk morgen i livet sitt. Fordi hun bruker verkemiddel som underdriving og ironi, vips, så har jeg et blogginnlegg. Tok meg bare et par timer. Skjønner vi at hun noe kritisk til bloggkulturen, men for å understreke at hun likevel veldig forfengelig innimellom, sammenlikner hun seg selv og rosa-bloggerne med mennesker i barokktida. Hun peker også på likskapstrekk mellom barokkstilen og stilen på de store rosa-bloggerne. Deretter gjør forfatteren noe lurt. Hun stiller spørsmål til leseren. Må en virkelig stå opp 2 timer tidligere for å skape et glansbilde av seg selv? Det dette som vi leser her? Som tidligere nevnt, en essayist mer opptaken av å stille spørsmål enn av å konkludere. Leseren skal selv ta stilling til spørsmålene eller problemstillingene som ble presentert. Forfatteren kunne likevel vurdert å stille spørsmål som åpner opp enda mer for refleksjon. Et nyttig spørjeord i så måte kvifor. For det interessante her jo nettopp kvifor menneske,
og bloggere spesielt, så sykelig opptekne av å være perfekte. Hva det som gjør at de må bruke timer på å style seg før de kan legge ut et bilde av seg selv? Og ikke minst, hva konsekvenser kan dette jage etter perfeksjon egentlig få? Å stille spørsmål som går mer i djupene på en sak viktig for at en essayforfatter skal stå fram som kunnskapsrik. Forfatteren trenger ikke ha klare svar på alle spørsmålene hun stiller, men det viktig at ikke spørsmål bare henger i løse lufta. De bør følges opp med døme, fakta og refleksjoner i teksten. Første avsnitt i hoveddelen. I dette avsnittet skriver forfatteren litt om hva en blogg og hun prøver å forklare hvorfor perfeksjon en så nødvendig del av en blogg. Hun peker også på at svært unge jenter vært påvirket av langt eldre jenter. For å gjøre det tydelig hvordan samfunnet har endret seg, tar hun utgangspunkt i seg selv da hun var 12 år. Denne sammenlikningen morosam og god. Hun understreker kontrasten mellom før og nå, og får fram hvor ille det egentlig at barn ikke får lov å være barn lenger. Dette en døme på skjult og indirekte argumentasjon. Her sier ikke forfatteren direkte hva hun mener, men det skinner likevel tydelig gjennom hva hun synes om saken. Så bruker forfatteren på ny en allusjon til barokktida. Hun sammenlikner dagens bloggere med de adelige i barokken. Allusjoner fine å bruke i essay, men det viktig at verkemiddel vært brukt medvite og at de framstår som en naturlig del av teksten. Det ikke allusjonen til barokktida i dette avsnittet. Han står litt inneklemt mellom barndomsminna til forfatteren og åtvaringa om hva det gjør med barn dersom damer med perfekte kropper, fulle av botox, vært forebildet av deira. Her burde forfatteren enten gjort mer ut av barokkallusjonen eller sløyfa han helt. Til slutt i avsnittet skriver forfatteren «Jeg synes at forfengeligheten har tekket helt over han. I et essay har en lov til å ytre egne synspunkt. Likevel bør en prøve å unngå bastante «jeg synes» eller «jeg mener» setninger, og heller prøve å få fram egne synspunkt gjennom skjult argumentasjon. Forfatteren kunne til dømes formulert om «jeg synes» setninger til et retorisk spørsmål. Det ikke sånn at forfengeligskapen har tekket helt over han når og kan ikke de unge lett få et forvrengt bilde av hvordan røynda burde være? Avsnitt 3. Andre og tredje avsnitt i hoveddelen. I avsnitt 2 og 3 i hoveddelen skriver forfatteren litt laust om hva slags blogger som finnes, og hvorfor hun selv blogger. Disse avsnittene kanskje de som minst essayistiske i teksten. Språket for det meste hverdagslig. Innholdet greit, men alt kanskje ikke helt nødvendig, i essayet som helskap. Det viktigste det forfatteren skriver om de positive sidene ved bloggsjangeren. Denne delen av teksten kan forfatteren gjerne behalde, men hun bør altså korte litt ned og skrive litt om. Kanskje hun kunne fortalt en historie fra sitt eget liv om en gang hun virkelig så nytten av å ha sin egen blogg? I et personlig essay nettopp slike personlige erfaringer gull verdt. Når forfatteren faktisk har innsidekunnskap om hvordan det å være blogger, kan hun med fordel bruke denne kunnskapen i enda større grad i teksten sin. Fjerde avsnitt i hoveddelen. I avsnitt 4 kommer forfatteren nærere inn på de såkalte rosa-bloggerne. Hun forklarer hva disse jentene opptekne av, og peker på at blogger uten mål og mening faktisk har flest lesere. Forfatteren kunne ha stoppet litt opp ved akkurat dette faktumet, for dette interessant. Hva kan dette si om samfunnet vi lever i? At vi mest interessert i det som aller mest overfladisk? Hvorfor har det vært det sånn? Videre i avsnittet viser forfatteren på en humoristisk måte baksida av medaljen. Alt det uperfekte som skjuler seg bak den perfekte fasaden som vi får se på dataskjermen. Her bruker forfatteren kontrast som verkemiddel for å forsterke poenget om hvor stor avstanden mellom den retusjerte og den nakne sanningen egentlig Dette fungerer godt. Femte avsnitt i hoveddelen. I avsnitt 5 utdyper forfatteren hvorfor det nødvendig for rosa-bloggere å framstå som perfekte på bloggen sin. Perfeksjonen gir både følgere og sponsoravtaler, slik at det målet for bloggeren å holde fram med å vise seg fra sin beste side. Forfatteren avslutter avsnittet med å kritisere denne sponsingen. Hun imtar om at den ikke kan lite på produktomtaler på rosa-bloggene, når bloggerne sponset av produsenten. Her har hun egentlig gått videre til et nytt moment, men hun nevner det bare i forbifarten.
For leseren er det derfor vanskelig å se hvor forfatteren vil hen med dette avsnittet. Når du skriver et essay, må hvert avsnitt ha et formål og bygge opp under hovedsynspunktet i teksten din. Dersom du har vært svarskyldig når du får spørsmål om hva det er du vil med et avsnitt eller et poeng, kan du enten skrive om avsnittet, eller du kan vurdere å ta det ut av teksten din. Dette avsnittet kunne forfatteren antagelig ha teket ut av teksten uten at det hadde gått utover heilskapen. Alternativt burde du ha brukt større plass, eventuelt et eget avsnitt, på hvorfor rosa-bloggerne er så interessante for mote- og kosmetikkprodusenter. Sjette avsnitt i hoveddelen. Avsnitt 6 handler om hvordan bloggskrivinga kan styre hele livet til en rosa-blogger. Døma forfatteren tek med får leseren både til å trekke på smilebandet og til å riste på hovedet. Leseren skjønner at det koster langt mer enn noen timers billedretusjering å opprettholde en perfekt bloggfasade. Avsnittet gir leseren et enda bedre innblikk i det som skjer bak bloggkulissene. Sjuende avsnitt i hoveddelen. Nå er vi inne i det siste avsnittet før avslutninga kommer. Her bruker forfatteren språklige verkemiddel som metaforer. Som blogger får en gjerne haugvis av solstråler skinende ned i kommentarfeltet. Og sammenlikninger. Det har vært opplevd som lyn fra klar himmel. For å beskrive oppturene og nedturene som kommer med det å være blogger. Disse to språklige bildene er begge hentet fra værfenomen, og medverker dermed til å skape en god sammenheng i teksten. De beskriver også kjenslene til bloggerne på en litt mer fantasifull og engasjerende måte enn saklige nøkterne ord. I et essay har en lov til å leke seg med språket på denne måten, og slike språklige verkemiddel kunne forfatteren vår lekt seg med enda litt mer gjennom hele essayet sitt. I dette avsnittet tek forfatteren opp en av de aller mørkeste sidene ved blogging, nemlig mobbing. Selv om kommentarfelt åpner for gode ord og skryt, er det også veldig lett å komme med sårende kommentarer. Akkurat som bloggere kan gjøyme seg attom retusjering og redigering, kan de som leser bloggene gjøyme seg attom anonymitet. Men er det greit å si ting til andre på nettet som en aldri ville sagt ansikt til ansikt? Og er det greit å retusjere bildet og gi seg ut for å være perfekt, når ingen i røynda er det? Det er interessante filosofiske spørsmål som forfatteren kommer inn på her, men som hun kanskje kunne tydeliggjort enda mer. Avslutninga. I avslutninga tek forfatteren i bruk sirkelkomposisjon. Hun avslutter teksten sin på samme staden som hun begynte. Hun begynte med å ta outfit-bildet til bloggen sin, og nå avslutter hun med å si at hun må gå fordi hun må redigere deg. Sirkelkomposisjon gjør seg godt i et essay, for i et essay er det et ideal om at en skal starte og slutte på samme staden, bare at når en har kommet til slutten, skal en sitte igjen som litt klokere enn en var til å begynne med. Avslutningen på dette essayet er likevel litt brå, og hun er i sin heilskap noe springende. Forfatteren tek opp både falsk leik, selvdyrking, det å føle seg viktig, hvor mange bloggere som finnes, og hvor lett det er å lage seg en blogg, før hun avslutter der hun begynte. Det er viktig å huske at en i en avslutning aldri skal ta opp nye poeng, men bare runde av teksten på en god måte. Her kunne forfatteren til dømes ha forsterket det kritiske blikket vi har sett litt av tidligere i teksten, og avsluttet med å stille leseren et eller to vanskelige spørsmål. Hun kan godt gjøre et forsøk på å svare på spørsmålet, eller hun kan la det være opp til leseren å finne svar. Da ville også den selvironiske avslutningen. Men nå ser jeg meg nødt til å avslutte dette innlegget. Jeg skal trass alt redigere ferdig outfit-bildet jeg tok på morgenen. Hatt enda mer sting. Da ville hun verka som en lettvint unnskyldning for å slippe å ta stilling til de vanskelige spørsmålene. Og i enda større grad gjort narr av den tankeløysa som regjerer på mange norske rosa-blogger.